Å tapetsere enkelt og blir enda enklere med riktig verktøy. Du trenger rull, spann, lim, meterstokk, blyant, sandpapir, pensel, sparkelspade, tapetverktøy, saks, svamp, tapetkniv, vater og selvsagt tapet. Sjekk at veggen som skal tapetseres glatt og ren. Sparkle hull og ujevnheter, og fjern det som eventuelt sitter løst. Vent til sparklene har tørket, og puss deretter overflaten jevn. Begynn å tapetsere ved et vindu eller et hjørne. Mål opp 52 cm på veggen. Bruk vater slik at den første lengden blir helt rett. Easy Up-tapet limes rett på veggen. Bruk pensel til kanter og hjørner, og rull til store flater. Det gjør ingenting om det kommer lim på listene. Det tørker du bare bort med svampen etterpå. Påfør et jevnt lag med lim, og husk å bare lime én lengde om gangen. Men påfør lim med god margin, så blir det enklere når neste lengde skal opp. Du trenger ikke bruke så mye lim når du setter opp Easy Up-tapet. Dette passe. Legg tapetet i et trau på gulvet. Dra deretter opp lengden og fest den noen centimeter fra taklisten. Juster lengden etter hjelpestreken. Det viktig å ta utgangspunkt i hjelpestreken for å få den første lengden rett, siden hjørner kan være litt skjeve. Ikke vær redd om det blir litt skjevt. Det bare å løfte opp lengden og legge den på igjen. Glatt ut lengden med tapetverktøyet. Jobb ovenfra og ned. Tapetene ganske robuste, så du trenger ikke være redd for at de skal gå i stykker. Skjær deretter av lengden ved taklisten. Hvis du ikke har taklist, holder du tapetkniven slik for å få kanten fin. Klipp av hjørnet med en saks. Skjær deretter av tapetet ved gulvlisten. Tørk bort eventuelle limrester med en fuktig svamp. Bruk rikelig med vann, men ikke gni på tapetet. Nå det tid for neste lengde. Hvis tapetet har mønster, hever eller senker du lengden inntil mønstret stemmer. Plasser lengden så nær den andre som mulig. 2-3 mm mellomrom passe. Fest lengden lett, slik at den ikke sklir ned. Skyv deretter lengden forsiktig inn, og juster slik at mønstret stemmer. Hvis du ser ujevnheter, glatter du dem straks ut med tapetverktøyet. Skjær av tapetet ved taklisten og ved gulvlisten. Tørk bort eventuelle limrester med en fuktig svamp. Bytt vann innimellom, slik at det rent under hele tapetseringen. Nå det bare å fortsette med resten av rommet. Når du skal tapetsere rundt dører og vinduer, bruker du samme teknikk. Dra lengden opp mot taket, trykk den fast i kanten og tilpass mønstret etter forrige lengde. Løft ut delen av lengden som havner over vinduet eller døren. Trykk lengden mot vindus eller dørkarmen. Kjenn etter hvor hjørnet og skjær et snitt ovenfra og ned. Klipp et snitt med en saks. Og fest og glatt ut delen over vinduet eller døren. Bruk tapetverktøyet til å presse kantene inn mot taklist og karm. Deretter skjærer du med tapetkniven. Press kanten inn med tapetverktøyet og skjær rent, ovenfra og ned til omtrent halve dørhøyden. Klipp av lengden litt nedenfor gulvlisten, så blir det enklere å få det pent mellom dørkarm og gulvlist. Trykk lengden mot karm og gulvlist. Skjær rent mot vindus eller dørkarm og mot gulvlisten. Det letteste å bruke saks for å få til hjørnet. Når du skal tapetsere over vinduet eller døren, sjekker du om du finner en passende bit blant dem som har blitt til overs. Når du kommer til et hjørne, må du måle igjen, for hjørner ikke alltid rette.
Mål avstanden mellom den siste lengden og hjørnet på tre steder. Hvis målene ulike, velger du det største. Legg til 1 centimeter på målet ditt. Lag en lengde i mønsterhøyde og del den etter målet du har tatt. Del lengden. Ta vare på den delen som blir til overs. Den skal du snart bruke. Påfør et jevnt lag med lim. Juster slik at mønstret stemmer. Plasser lengden så nær den andre som mulig. 2-3 mm mellomrom passe. Fest lengden lett, slik at den ikke sklir ned. Skyv deretter lengden forsiktig inn, og juster slik at mønstret stemmer. Den siste centimeteren bretter du rundt hjørnet. Nå skal du bruke den andre delen av lengden. Skyv lengden helt inn i hjørnet. Delene vil nå overlappe hverandre med 1 centimeter. Den eneste gangen du overlapper med Easy Up-tapet i hjørnet. Når du skal tapetsere rundt vegguttak og strømbrytere, må du slå av strømmen først. Ta av dekselet. Påfør et jevnt lag med lim. Bruk penselen nærmest uttaket. Sett opp lengden akkurat slik du har gjort før. Bruk tapetkniven og skjær rent rundt uttaket. Skjær deretter av lengden ved gulvlisten. Sett dekselet tilbake på plass. Nå det bare å fortsette med resten av rommet.